Nå ser jeg at disse ekspertene som hjalp til å dekke til sannheten I Egil-saken ute igjen og kommenterer Henriksen-saken. Og I den anledning har jeg tenkt til å si noen ord, fordi dette her kan jeg faktisk jævlig mye om. Ikke Henriksen-saken, den har jeg ikke satt meg så mye inn I, men det å leve på flyttefot, sånn som han hadde begynt med, det kan jeg veldig mye om. Det jeg kan si etter alle de advarslene jeg fikk da om at jeg kommer til å bli drept, skudd rett mot meg og så videre, ruter som knuses der jeg jobber, så ble det tydelig at jeg måtte finne på noe. Og det å flytte rundt, det en effektiv måte å bli borte på, altså så de ikke klarer å få tak I meg. Det jo sånn at man går jo inn I noe sånt helt grønn, vet jo ingenting. Så I andre enden av det så kan jeg si ja, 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 bla, bla, bla. Men I begynnelsen så var jeg helt grønn, kunne ikke noe, jeg har ikke gått på noen skole. Det finnes sikkert, men det ikke noe jeg har tilgang på. Så skal man bli borte I dag, så må man... Altså, da nytter det ikke å holde på jobb. Du må gjøre det med alt. Jeg slutta I NRK og forsvant inn I studentmiljøet I Oslo. Jeg var ferdig med studiene mine for lenge siden. Jeg studerte I andre land. Men utseendemessig så kunne jeg skli inn I det miljøet der uten at noen syntes det var rart. Selv om jeg var eldre enn de andre. Men det var jo ingen som så. Så da bor jo jeg for så vidt I samme by, men jeg skifter jo helt miljø. Altså, jeg ser ikke de samme lenger. Og etter hvert så retter jeg meg inn mot et internasjonalt Oslo-miljø da, med studenter. Så der cirka 10 år så prater jeg bare engelsk I Oslo. Flytter rundt, studenthybler, bla bla bla, boliger. Rundt 50 flyttinger har jeg I løpet av de 10 årene. Og dette en livsstil. Det ikke en jobb. Disse som eksperter uttaler seg I media, for dem det en jobb. Og hvis du legger sammen antall timer, så rekker ikke de å skaffe seg like mye erfaring som det jeg har opparbeidet meg, før de pensjonerer seg. Så jeg en bedre ekspert på akkurat det området her. Så det litt sånn, enten så egner du deg til det, eller så gjør du det ikke. Det en veldig fordel å kunne se på folk på 50 meter om de vil deg vondt eller godt. For kommer de for nærme, så må du vekk. Det hele greia. Det å bo hos familie risky, for det så mange som kjenner til deg der. Så jeg har gjort det jeg også, men I korte perioder. Men jeg vil si, jeg gjorde alle feilene I begynnelsen. Jeg ble boende I Nordla Bruns gate alt for lenge. Jeg skulle flytte med en gang. Men det tar tid før jeg skjønner, ikke sant? Jeg kommer I kontakt med en tidligere grensejeger I forsvaret som jobbet på 80-tallet. Da det var full ståhei der oppe I nord. Litt sånn som det de bygger opp til nå. Og han lærte meg mye. Og uten den hjelpen der, og god venn fra Tofte, så hadde jeg I hvert fall ikke sittet her I dag. Men det sånn, man gjør de grove feilene I begynnelsen, og så lærer man etter hvert. Jeg hadde griseflaks mange ganger I begynnelsen. Altså skuddet 10 meter fra meg, at de bommer, jo kjempeflaks. Sånne type ting som ikke burde ha skjedd. Jeg burde ha flyttet fra Nordla Bruns gate. Men økonomien, det var vanskelig, ikke sant? For det var det billigste. Det var ikke noe billigere enn det der. Det var ikke bare hybern. Det var miljøet. Så det. Henriksen var mye smartere enn meg med det å gå ut tidlig. Veldig bra å gå til de podcastfolka og vennene som jeg skjønner har tipsa og sånn. Kjempebra.
skulle så ønske at den hadde vært publisert litt tidligere, for det ikke sikkert de hadde tørt. Jeg har i hvert fall erfart at det veldig avskrekkende å gå ut. Så jeg har veldig god erfaring med det, selv om det koster mye personlig da. Men når det står om livet, så blir det egentlig valg, altså man tar hele den støyten. Og så vender man til det etter hvert. Men han hadde mye tøffere situasjon enn det jeg hadde, for det var bare meg. Han hadde jo samboer, kjæreste, og et svært firma oppegående. Det hadde ikke jeg, hadde ikke kommet så langt, så det mye enklere for meg å bare stikke av det var for han. Det å ha sosiale medier, sånn som alle hadde, TikTok, det trenger ikke å være noe problem. Jeg har vært veldig bevisst på at jeg aldri drar tilbake til det stedet hvor jeg lagde forrige video, så du ikke kan se på disse videoene og finne ut hvor jeg er. Det har jeg vært veldig bevisst på. Og det har også vært en mulighet for meg å utøve yrket mitt, da. Selv om jeg måtte gi avkall på NRK og alt som heter... Altså, jeg kan ikke jobbe på marinlyst. Man vet det hvor jeg er, ikke sant? Det går ikke. Jeg har vært veldig bevisst i forhold til det å ta kurs, gå på treningssenteret, skifte hele tiden, ha sånn medlemskap hvor du kan gå på alle i Oslo, variere, takke nei til alle typer bilder og sånn. Jeg har blitt spurt mange ganger, særlig på Sats, om jeg vil være med i reklamemateriell og så videre. Der det bare holder veldig hardt på nei. Sånne type ting, så du ikke finner ut hvor den er. For det er 600-700,000 mennesker i Oslo. Det lett å gjemme seg. Det skal mye til for å finne... Det blir som Nola i Øystaka. Yes, nå er det... Andre som kommer nå og tar arenaen. Vi får slippe dem til.